Mitt navn er da Ellen. Jeg er 21 år gammel, og jeg sliter med psykiske lidelser. Jeg ble diagnostisert som 16-åring. Der fikk jeg diagnosen generaliserende angstlidelse, som er kronisk. Generaliserende betyr at det ikke er noe spesielt som jeg trigger på, men kan være flere forskjellige ting. Det at den er kronisk betyr at jeg må leve med den resten av livet. Jeg har slitet med depresjon i mange år, og jeg trodde ikke det var noe spesielt med meg før jeg fikk vite at jeg hadde da en såkalt diagnose. Under disse diagnosene så overtenker jeg. Jeg får mye panikkanfall i perioder der jeg er veldig stresset og nervøs. Og jeg er veldig mye stresset og nervøs både på grunn av at jeg overtenker, og det at jeg er også en ganske stor perfeksjonist når det gjelder livet mitt. Det var egentlig bare litt kort om mine psykiske lidelser. Og jeg har blitt mye bedre etter videregående, for da har jeg hatt mulighet til å jobbe med det jeg har lært hos psykolog. Jeg har lært forskjellige teknikker som skal hjelpe meg til å takle det. Og egentlig alt ble bare bedre når jeg kom meg ut av videregående. Så jeg vil bare si at alle som er inne i videregående eller skolebasis, stå på. Det kan bli mye bedre, men du må gjøre mye av jobben selv. You think I'm gonna wait for you? You think I'm gonna